Religion og rase. Ny redenskap og nazisme i Norge 1933-1945 av Terje Embeland. Forfatteren tar for seg de mest radikale norske nasjonalsosialistene på 1930- og 40-tallet, trenger dyp ned i de norske nyhedningenes tenkemåte og avdekker hvilke personlige opplevelser og ideologiske påvirkninger som formet deres tro og selvforståelse. Boken gir innsikt i en rasistisk, antisemittisk og hedensk religiøs subkultur i Norge, samtidig som den også gir innsikt i en politisk religiøs tenkemåte som i økende grad preger dagens høyreekstremisme. Med litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.